Hallo, Luke. Nå er vi kommet til Halloween spesialvideo. Jeg, siden det er Halloween og det er 1. oktober, så skal jeg spille et skrekkspill. Det synes jeg ikke skrekkspillet 5 kvelder hos Freddy. Det skal jeg spille, så det blir, jeg gleder meg veldig mye. Gleder meg, altså. Stormlars har spilt det, Tommy Spill har spilt det, og Press og Dennis har spilt det. Så får vi se hvordan jeg reagerer på det. Første to ting. Første er at denne vinkelen du ser på her, det er fra... Jeg filmer med 3DS-en min, så, så jeg får bedre oversikt over omgivelsene. Og den andre tingen er at jeg har musikk i ørene. Jeg hører ikke spillet herifra. Jeg skal ha lavt musikk mens jeg driver på dette spillet her. Jeg hører på... Lindsay Stirling. Jeg elsker musikken hennes, så hun er helt fantastisk. Vel, without further notice, da setter vi i gang. Ja, jeg søkte jobb som sikkerhetsvakt på Freddy's Fazbear's Pizza i stedet. Ja, her er vi. Inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
The only part of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop up in front of the mask, because, yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, First Nation of the Abrees, I'll chat with you tomorrow. Check those cameras, and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Alright, good night. Takk for informasjonen. Nå sitter jeg som sikkerhetsvakt hos Freddy's Pizza neste gang. Så jeg har faktisk oversikt over, her har vi de animatronics-greiene, roboter, som styrer hele showet her på dagtid. Så de, kan så de beveger seg mens jeg står og sitter her faktisk, så jeg må holde øye. Hvis det kommer noe her, så slår jeg på lyset. Jeg sjekker om det er noe her. Hvis det er noe der, så er det bare å lukke dørene. Men det bruker mye strøm, så jeg må være varsom. Jeg må være varsom på movements her, da. Ja, jeg må se på musikk her, altså. Der. Åh, er det en som er borte? Hvor er den? Hvor er den? Å, der er du. Hva er det du glor på nå? Det er bare videokanalen du glor på. Ja, så er det ennå. Da var det de andre. Ja, de andre så er det ennå. Du sover deg ennå, du. Flytta seg. Hvor er han? Hvor er han? Å, der er du. Her ligger vi i gangen der. Jeg holder et øye med deg. Jeg holder et øye med deg. Å, i helsike, hva var det? Hva faen da? Ah, hadde sånne skurskugreier. Du står der nå, ja. Å, i helsike! Ikke skrem meg på den måten, da! Jævla harpus. Oi, gi deg, gi deg, gi deg. Det er ikke noe gøy. Det er faen ikke noe gøy. Åh, det er kaninen der, men hvor er den? Hvor er den andre da? Hva med kaninen? Ja, han bytte noe. Ja, det er den andre, ja. Nei, slutt da! Jeg åpner ikke tablet for ingenting. Helsike, kom igjen. Hvor er den kaninen da? Ja, der er du. Nå er jeg god til å lage. Thank you.
Der er han. Og Anna er borte her. Han står der, og Anna står der. Ja da! Vi klarte den første natta uten problemer! Woo! Da vi på natt 2, så det gjelder å holde på vakt, vær på vakt. Den ene har stoppet av allerede. Sprettfyren har stukket av allerede. Hva står det? Nei, hvor blitt av den da? Nei, han står der enda, jeg så den ikke. Åh, der så er han, ja. Ok. Det er ikke rettferdig. Hvor må du stikke? Hvor kommer vi hit og skremme meg på den måten, da? Jævla, så du er spredt, ass. Så er han der, da? Ja. Jeg bare la være og åpne det. Han står der ennå, men døra bruker strøm faktisk, så jeg må være med varsomt. Ja, han har sukket det. Ja. Der er han. Thank you.
Jeg så det ennå. Oi, sånn. Sånn. Nå har jeg satt inn laderen, så ikke alt forsyder. Jeg så det ennå. Åja, og der sa han. Da var det de andre stod fortsatt på scenen. Ja, rent taktisk er at jeg sjekker alle, begge gangene. Jeg må tenke på sikkerheten, på min egen sikkerhet. Så jeg kan bli vaskehjemt. Hvor er han? Ja, der så han. Og de to andre står fortsatt der nå. Og der er den revargen. Å, herregud. Han så det ennå. Da har han sakket opp. Nei, slutt da, Freddy boy! Han står der ennå. Faen, ikke så der ennå. Åh, så er han den... Hvor er han? Vet du hva, jeg sendte seg på kjøkkenet. Åh, fy faen. Hvor er han? Åh, herregud! Åh, fy faen! Godt forsøk, Mark! Du klarer ikke å skrive meg på den båten, da! Hvor er den? Jeg ser faen ingenting. Den er så der på ennå. Og der er Anna, ja. Og Freddy så jo styrer på meg. En time igjen, og jeg har 16% igjen. Han så det ennå. Hva med Anna? Og det er Varg. Anna så der. Åh! Nei! Slutt da! Forsvikk! Nei! Stopp! Helvete! Nei! Hvor virker det ikke? Virk da! Helvete! Virk! Helvete! Det er ikke rettferdig! Det er faen ikke rettferdig! Jævla kanin, ass! Herregud! Jeg får ikke faen ikke lukket... Jeg får faen ikke lukket døra i det hele tatt! Faen... Ja, jeg overlevde første natta, men takket være den jævla kaninen som poterte døra så jeg ikke får lukke det i hele tatt. herregud. Ja, det er gøy så lenge det var det. Tusen takk for at du så på denne Halloween-spesialen, da. Og en annen ting, siden det er den 1. oktober, til personen Dennis, som sikkert dere ser på, gratulerer med 2-årsdagen deres.
Fortsett å lage flere videoer og mye underholdning. Bare fortsett. Ok, det var det. Tusen takk for at du så på Fem netter hos Freddy. Ikke glem å trykke like og abonner hvis du ikke har gjort det. Det er gratis, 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 gratis. Tusen takk for meg, og så ses vi i neste video. Ha det!